Så langt har vi drevet med polynomer av andre grad, og nå skal vi raskt bare kikke litt på polynomer av tredje grad. Dette her var altså et typisk annengradspolynom. Vi ser vi har x i annen der, så har vi 2x her minus 3, altså et vanlig førstegradsledd. Dette er et polynom, og dette er av andre grad. Men naturlig nok da ikke et av tredje grad. Her ser du et tredjegradspolynom. Der har vi x i tredje. Og det er den tredjegraden her som gjør at dette er tredje grad. Ellers så ser vi at resten er et annengradspolynom, altså minus x i annen pluss 2x minus 3 er et annengradspolynom. Og vi har flere eksempler her. Dette er et tredjegradspolynom. Her mangler vi et annengradsledd, men det spiller ingen rolle. Så lenge det er tredje grad her, og resten er første grad, greit, da er dette et tredjegradspolynom. Og man kan se så enkelt ut som dette her, som denne a-funksjonen her. Bare x i tredje, og dette er et polynom av tredje grad. Så enkelt er det. Ok, så bare da kjapt se litt på litt vanlige oppgaver her også for tredjegradspolynom. På samme måte som det var for annengradspolynomer, så kan vi se på denne funksjonen, g, som er slik x i tredje minus 2x i andre minus 5x pluss 6. Legg merke til at her har vi ingen begrensninger. Så hvis vi da får beskjed om å tegne grafen til g, så kan vi bare taste dette rett inn i GeoGebra. Og vi bruker alltid GeoGebra hvis du får lov å bruke hjelpemidler. Da skal vi bare gjøre enkelt og greit det. Så vi taster den her inn i GeoGebra. Slik, som vanlig, ned her. X, altså denne hatten, i tredje må det bli her nå. Minus 2x i andre var det. Der har vi fått tatt på begge de to, og da blir de riktige. Og så var det minus 5x pluss 6 minus 5x pluss 6. Sånn. Ok, og så glemte jeg nå å skrive g av x foran, og da må jeg gjøre det først, så jeg får riktig navn på den. Og så må jeg skrive det riktig. Skal vi se, der blir det slik. Og sånn. Ja, nå rutter jeg litt her. Men ok, nå har jeg fått skrevet det riktig inn. Og når jeg trykker enter nå, så kommer den der. Vi tar først frem hele uttrykket her som vanlig. Jeg skal sjekke at dette her stemmer. Og dette er det samme som dette. Altså så langt er det der greit. Og så må vi gjøre den her litt mindre, sånn at vi ser hele funksjonen. Her ser vi grafen til denne, og vi kan legge merke til nå at her går det veldig en del opp og ned. Først går det opp her til en topp, så går det ned her til en bånd her, og så går det opp igjen. Dette er ikke uvanlig for tredjegradspolynomer eller tredjegradsfunksjoner. De går veldig ofte opp slik. Det er ikke alltid de tar sånne store buer som dette, men det er slett ikke uvanlig at det er slik. Så dermed har vi tegnet denne grafen til den funksjonen der. Og på samme måte som for annengradspolynomer, så får vi ofte spørsmål om å finne nullpunktene til g. Og det er akkurat samme vi gjør her. Vi skriver bare null med bokstaver, sånn, til vi får frem denne med polynom, og siden det er polynom, så velger vi den, og denne heter g. Da skriver vi inn g her, og trykker enter, og så kommer det. Men nå ser vi, nå har vi fått tre av disse her. Og det får vi ikke alltid, men veldig ofte så får vi tre på sånne tredjegradspolynomer. Og som vanlig, vi går på egenskaper og markerer alle tre, og sier vi skal ha navn og verdi. Og vi får da fram verdien på alle sammen. Og her husker vi igjen at det er første koordinaten når vi skal finne nullpunkt som er det interessante. Altså x lik minus 2 ser vi her, x lik 1 ser vi her, og x lik 3 her. Så svaret blir da g har nullpunkt for x lik minus 2, x lik 1 og x lik 3 slik. Og vi må igjen huske at vi selvfølgelig skal ta en kopi av dette og henvise til disse punktene, men det kan vi. Ok, igjen, finn eventuelle topp- eller bunnpunkt til g. Altså, det er akkurat samme spørsmålet som vi fikk på andre grad. Så la oss gjøre det. Da var det å skrive ordet ekstrem. Sånn. Til vi får frem ekstremalpunkt. Og igjen er det et polynom, så vi velger den første. Slik. Og den heter altså g, og vi trykker enter. Og her kommer det. Nå ser vi at vi får et punkt der, og et punkt der. Altså dette punktet d her er jo på toppen, så dette må bli et toppunkt. Så punkt e her nede er da et bunnpunkt. Vi må igjen huske at vi skal ha fram navn og verdi på den, slik. Og der har vi den, så setter vi så vi ser den her.
Og slik. Toppunktet her oppe, her skal vi altså ha med begge koordinatene, altså minus 0,79 er x-koordinaten, og 8,21 er da gx-koordinaten, eller det vi ofte kaller y-koordinaten. Mens bunnpunktet er det 2,12 som er x, eller første koordinaten, og minus 4,06 som er andre koordinaten, eller det vi ofte kaller y eller gx, litt ettersom. Og da er det bare å få disse to verdiene inn her, så da svarer vi altså g her toppunktet, og her er det, og bunnpunktet, og her kommer det. Og igjen, klipp ut, kopier inn i Word-dokument, og henvis til punkt D og punkt E på disse to svarene, og da er vi i havn.